Jansen ut og bommer, og så det skåring! Og det Frode Kippe! En mer typisk LSK-skåring på Lerkendal kan du knapt få! Nei, det dødball. De har fått dødball på dødball. Det Frode Kippe som stiger til vær, så ikke sidre ble advart Rosenborg, for det ble dere. Ikke så lenge siden Kippe steg til værs på et annet innlegg, og stanga han over. Her det en av godt pakket, men den detter det rett på huet til Kippe. Han jo I duell med tre utespillere, og André Hansen, og han knuser dem alle der, Frode Kippe. Det gjør han. Den mot Kippe! Som på Lerkendal da, den gang etter en corner, da Kippe steg til værs og stanget en Lillestrøms mål, så gjør han det han har gjort mange ganger før. Veteranen stopper Bautan. Her kommer frisparket. Kan, det kan se som skulderen til Kippe her innenfor der, eller beina hans. Men flagger nede. Skåring dømt. Lillestrøm leder 3-2. Skulderen tilhører armene, Eirik, og ikke med I vurderingen. Beklager. Oppe fremover. Brindheim som har fått oppgaven å passe på Kippe. Lange Charles også. Det I hvert fall høyden tatt I betraktning være god. Inn mot Udoji! Og så går det I mål! Det Frode Kippe som siste mann på mål! De vet jo at det han det slås mot, og 39-åringen sender jubelen opp I tribunetaket på Åråsen. Ja, en fantastisk slått dødball, og vi vet at det å markere ut Frode Kippe vanskelig. Han trenger egentlig nesten bare å strekke hals her for å se vi her. Hvis det Det sterkt av Kippe oppå. Se ut Dodgy som hopper opp der først. Den kommer brått på Kippe. Men dette han gjort så mange ganger, Kjetil. Han bare setter panna til og styrer den videre inn. Nå dyngler han ut og bokser. Matthew. Vi får en avslutning. Og litt frem og tilbake. Og her da. Åh, så skårer Lillestrøm! Selvfølgelig det kapteinen, Frode Kippe! Minuttet gjenstår på Åråsen! Han ble en slags syndebok her I fjor da han fikk rødt kort. Nå går han mot å bli den store helten. Frode Kippe! Har hatt et lite trykk den omgangen, Lillestrøm. Her det flipperspill, så kommer innlegg inn I boks. Og der får han stå, 39 år gamle Frode Kippe, mister Lillestrøm, kapteinen. Og den skåringen. Vi får se hva de kommer frem til. Det blir Frode Kippe, det får styr. Kippe profiterer på dette. Han slitter for med sesongen.